Hei, god morgen og velkommen til mitt kjøkken. Ja, da er det ny dag og nye muligheter, og jeg har et tema til deg i dag også. Og temaet som jeg vil dele med deg i dag, er du egentlig glad i meg? Er du egentlig glad i meg? Ja. Kanskje du også har spurt det spørsmålet noen ganger til Gud eller til andre mennesker. Er du egentlig glad i meg? Og det er sikkert mange som lurer på det spørsmålet og har stilt seg det noen ganger. Kanskje også du har stilt det til mannen din eller kona din. Er du egentlig glad i meg? Ja, da skal vi skjenke teen. Og jeg har meg en sedvanlig ølgreie til i dag. Kjell, god morgen. Du var førstemann i dag. Og Tove, god morgen til deg. Ja, så koselig. Sånn. Ja. Så, jeg tror jeg har fått feil. Vent litt. Jeg har fått feil innpå her. Her må jeg... jeg har fått feil. Derfor så jeg plutselig det var så mange innpå. Og det var ikke helt riktig, så jeg fikk den andakten fra i går inn, så... Det er veldig vanskelig egentlig å få inn noe på denne Facebooken her. Jeg må gå helt ut av Facebook og inn igjen for å kunne få inn direktesendingen min, ser det ut for. Han er ikke her. Skal vi se om vi kan finne... Nei. Da får vi bare gå helt ut av alt. Jeg beklager dette her, men jeg finner jo ikke frem i det hele tatt. Altså, Facebooket blir helt rar etter han oppdaterte seg. Jeg går ut og går inn igjen, og likevel finner jeg ikke min egen direkte sending. Og det er jo litt merkelig. Og, nei, jeg finner ikke min egen direkte sending. Jeg er ikke innpå da. Jeg håper det, jeg er innpå. Jeg kan i hvert fall ikke finne direkte sendingen min. Ikke i det hele tatt, altså. Veldig rart. Ja, da får jeg bare la det være. Finner faktisk ikke min egen direkte sending. Jeg finner bare den fra i går. Ja. Så, ikke noe annet å gjøre enn prøve å starte maskinen på nytt, og så får jeg bare se hvordan det går litt senere. I alle tilfeller så er jeg i hvert fall her, jeg ser det at det er folk innpå her. Herdis, god morgen. Nå kan jeg ikke se så mange av dere på grunn av når det er på telefonen. Så da regner jeg med at dere ser meg her i alle tilfeller, siden PC-en er helt tullete. Da tør jeg i hvert fall teen på her. Og vet dere hva jeg har i dag? Jeg håper ikke dere ler ut av meg. Jeg fant et hamburgerbrød vi hadde. Og jeg fikk så lyst på det hamburgerbrødet, og jeg har ost og skinke inni. Og da tenkte jeg det ble en sånn big bite. Men jeg vet ikke om dette blir for stort, og jeg er ikke sikkert jeg klarer å spise det opp. Nå må jeg gjenta av hatten og bare spise det så under. Så vi får se. Jeg klarer ikke å spise så veldig mye om morgenen. Men jeg fikk så lyst på det, så det lå der. Og vi hadde hatt hamburger i helgen, for datteren min hadde så lyst på hamburger da. Og så var det to brød igjen, og da fant jeg ut at da skal jeg ha meg hamburger. Så det var jo skikkelig godt, altså. Så sånn er det bare. Da får vi se. Nei, nå har jeg startet hele maskinen på nytt, jeg finner ikke meg selv heller. Nei, jeg glemmer det. Skal vi se. Jeg håper jeg er offentlig da. Jeg tror i hvert fall det. I alle fall så starter jeg i hvert fall opp og begynner ikke å surre mer med det.
egentlig glad i meg? Og jeg tenkte jeg skulle synge en gammel god sang. Sing it av min store byrde. Dypt i sin Jesum. Tenk han grep meg en dag. Og det er jo bare så herlig. Han berørte meg, står det i den engelske sangen. He touched me. Og når Jesus virkelig får berøre hjertet og får berøre deg, da kan du kjenne det at det er bare en så salig forandring. Og han får virkelig gjøre noe nytt i livet. Det er jeg et levende vitnesbyrd på, og det er bare så herlig. Skal vi se. Jeg skal bare trykke vekk noe her. Så skal vi... Det kom så mye inn på her. Og jeg har enda ikke forstått hvorfor jeg ikke får inn på PC-en. Der kommer han. Der. Endelig. Ja. Han kom. Men han var frosset fast. Det er så gale, Mathias, dette her, altså, det er, ja. Men, er du egentlig glad i meg? Sånn, nå glemte jeg å hente vann, så nå må jeg bare drikke litt te. Jeg får litt sånn, jeg blir litt tørr i munnen, jeg har litt plager med det innimellom. En ung mann var opptatt av hvordan foreldrene hans hadde det, og han fortalte: det virker som om faren min aldri har vært helt sikker på forholdet til moren min. Han gir henne stadig dyre presanger og overrasker henne med hyggelige ting. Men moren min sier av og til: du trenger egentlig ikke legge så stor vekt på dette. Jeg setter pris på det, men jeg er glad i deg i alle fall.
Det virket som om denne faren stadig prøvde å vinne kjærlighet og hengivenhet fra konen sin side. Men det var egentlig unødvendig, for kjærligheten var der allerede, og han trengte ikke lenger å fortjene den. Likevel kunne han liksom ikke hvile i det at hun var glad i han. Og han var ikke helt trygg på forholdet, så hele tiden kom han med fine gaver til henne. Ja, så kan vi si til oss selv, ja, min mann, han gir meg jo aldri noen overraskelsesgaver. I det hele tatt. Det tror ikke jeg har opplevd i hele mitt liv. Han eier ikke romantikken i det hele tatt. Og jeg får gaver til børsdagen min og til bryllupsdagen. Da får jeg blomster og sånt. Eller som jeg spør. Det var sånn, ja. Men antagelig så er det bare sånn med han at han stoler såpass på meg og min kjærlighet at han ikke trenger å gi meg noe. Han mener det at han trenger ikke å betjene den på andre måter. Kanskje det er sånn han ser på det. Og da vil jo det si at han egentlig er trygg på min kjærlighet til han, ikke sant? Vi kan jo se det sånn også, i stedet for å gå aggressiv over at mannen er lite romantisk. Det er en god måte å gjøre det på, tenker jeg. Det er slitsomt hvis du har et slikt forhold til foreldrene dine, til ektefellen din, eller til barna dine, eller til venner du møter. Er han eller hun virkelig glad i meg? Er jeg egentlig god nok for han eller hun? Ikke en god følelse å ha, og det er en følelse av en utilstrekkelighet. Det er en følelse av at du er usikker på deg selv, om du er bra nok og god nok for disse menneskene. Verre er det egentlig hvis du har et sånt forhold til Gud. Jeg tror det er mange som tenker at Gud kan ikke være fornøyd med meg. Jeg har gjort det, og jeg misser på det ene, og jeg misser på det andre, og jeg gjør synder daglig, og jeg får det ikke til sånn som jeg skal, og så er det sånn og sånn. Gud bare nå, altså, Gud kan ikke være glad i meg, han må være så lei ut av meg. Ja, jeg ser mine svake punkter her og der, og mange ganger så er vi vår egen beste kritiker. Ja, jeg også kan vakle sånn hit og dit. Er Gud glad i meg? Er han lei ut av meg? Nå gjorde jeg sånn. Ja, og så kan det gjerne være andre som sier til meg, ja, men du trenger ikke gjøre det, det er da ikke helt riktig. Og så har du spiralen gående, ikke sant? Men jeg har lært meg en ting i mitt lange liv. At jeg følger hjertet mitt, jeg snakker med Gud. Hvis andre sier til meg, for eksempel, så er det jo sånn at du kan ikke være kristen 24/7, for å si det sånn. Altså, du er jo det, men altså, du har jo et liv i denne verden også. Du har en jobb, du har mennesker som kanskje du skal forholde deg til, og forskjellige ting. Hvis du har mindre barn, skal du forholde deg til vanlige mennesker på skole, på barnehage, du skal gå i møter. Altså, det er ting som ikke har med det kristne å gjøre. Du har jobben din som ikke har med det kristne å gjøre. Alle må tjene til livets opphold. Alle skal ha en jobb. Sant? Man kan ikke gå ut av verden og si det, jeg må bare leve for Gud. For vi må jo leve i denne verden også. Men det kristne skal ha en stor del av livet ditt. Og livet ditt skal også være basert på det. De retningslinjene Gud gir deg. Det er viktig. Men allikevel så har du et liv å leve i denne verden. Jeg hører mange som sier til meg, eller de har sagt det til meg også, og jeg har sett det skrevet på Facebook, og jeg har hørt mennesker si det. Eksempelvis, nå står vi fremfor et valg, og vi skal velge hvem som skal styre dette landet.
Og som medlem av partiet De Kristne, så er jeg jo selvfølgelig entusiastisk for å si dere må stemme frem De Kristne. Vi må ha kristen formålsparagraf i skolen. Vi vil ha kristendomsfag innført igjen i skolen. Vi vil si nei til selvbestemt abort. Vi vil si ja til Israel. Vi vil, altså, det er mange ting som følger med akkurat dette. Og så er det bare sånn at noen skriver, nei, jeg vil ikke stemme i det hele tatt, jeg skal stemme på Guds rike. Ja, men man lever jo i denne verden. Man deltar jo i denne verden. Og man ønsker at kristendommen skal ha fremgang i denne verden, fordi at de ønsker at flere mennesker skal bli frelst. Det skal være mer tilgang til det kristne i denne verden. Vi må huske på alle de som lever i denne verden, som også skal ha sin mulighet. Vi kan ikke gå ut av verden og si, jeg lever bare her oppe. Det er alt jeg tenker på. Vi har fått et oppdrag å gjøre noe i denne verden. Derfor så er det denne verden som gjelder. Men vi skal fortelle mennesker veien til frelse inn i den nye verden. Men vi må gjøre det i denne verden. Og vi ønsker også at denne verden skal bli et godt sted å leve for våre barn og våre barnebarn. Hvis ikke var ikke det vitsig for oss å lage flere barn. Hvis ikke det er sånn at vi ønsker at våre barn skal ha det godt på denne jorden, så lenge de lever i dette livet, i dette legemet. Ja. Tenker du sånn at du vakler litt hit og dit fordi at du ser din egen svakhet? Må du være klar over at du ikke er den eneste som har sånne tanker. Jeg kan komme i tvil av og til om jeg er god nok. Jeg har stadig noe å lære i forholdet både til andre mennesker og til Gud. Jeg har to jobber. Og jeg har drevet med salg i hele mitt liv. Og jeg vet at på bibelsk grunnlag, hvis du ser i gamle dager, jeg tror ikke det er sånn i dag, men i gamle dager, så var dette å drive med kjøp og salg, det er litt sånn uglesett, at liksom, det er folk som er ikke ærlige. Sant? Og spesielt hvis du var bilseller, da var du skikkelig charlatan. Så i det kristne, der skulle du være sykepleier, eller lærer, eller omsorgsyrke, eller slik, eller sånn. Det var riktig, det for en kvinne å være det. Og hvis du ser på mange kristne, så var de både sykepleiere, og lærere, og hjelpepleiere, og omsorgsarbeidere, og alt dette her, ikke sant? Jeg har vært selger i hele mitt liv, og sånn er det bare. Og jeg er stolt av å ha yrket mitt. Det står i Bibelen. Den som ikke vil arbeide skal heller ikke ete. Det står der i Bibelen. Og jeg har, hvis ikke det skulle være selger i verden, hvor skulle du kjøpt matvarene dine henne da? Sånn, hvor skulle du kjøpt klærne dine henne da? Hvor skulle du kjøpt alt sammen henne da? Ikke sant? Ja, dere som kjenner meg vet at jeg ikke selger på spekepølser, og jeg har gjort det i mange, mange år. Og de er jo bare så deilige. Og ikke bare det, men jeg driver jo også med litt hudpleie og glede mennesker til å gjøre det beste ut av seg selv. Og sånn er det. Det å gjøre andre glad, det å gjøre andre fornøyd med seg selv, det er faktisk en del også av den jobben jeg har. Og da er det godt for meg å vite som en kristen, jeg kan få andre mennesker lykkelig, til og med jobben min. Og det er også sånn, når folk får en gave med noen deilige pølser og sånn, så blir de også glad. Ikke sant? Og da tenker jeg, ja, men jeg har også en jobb som kan gjøre andre mennesker glad og fornøyd. Da får de noe for magen, og noe for utseende, og litt så forskjellig. Det er min kjødelige jobb, for å si det sånn. Men jeg har en åndelig jobb også. Jeg har denne jobben på Facebook, der jeg sitter og forkynner evangeliet. Det er den andre siden. Jeg har frivillig arbeid i menigheten min, eller korpset mitt i Frelsesarmeen. Jeg leder sangkaféen.
Jeg sitter i lederteamet, sitter i programkomiteen, sitter i basarkomiteen, jeg leder den. Ja, jeg gjør faktisk mye. Jeg taler litt, jeg synger. Ja, jeg gjør mye i Guds rike også. Så jeg er egentlig en opptatt dame. Så det er sånn at jeg har balansert livet mitt med både det åndelige og det timelige. Sånn er det vi må gjøre det, kjære venner. Forholdet til Gud er veldig viktig, og til andre mennesker. I forholdet til Gud gjelder det at vi ikke bare bygger på hva vi føler. Men følelsene varierer fra person til person og fra dag til dag. Mange de bygger kristenlivet sitt på følelser. De vil hele tiden føle noe. De vil hele tiden være der. Halleluja! Og når ikke de føler akkurat det, så detter de helt ned. Og liksom, Gud er ikke glad i meg, Gud, de bryr seg ikke om meg, nei, dette vet ikke om, sant? Og de blir veldig sånn. De har en sånn trang til hele tiden, disse store opplevelsene. Og disse følelsene som blir hauset opp hele tiden. Man føler, man går den ene menigheten etter den andre. Jeg kan ikke holde meg til en menighet, man må være litt her og litt der og litt der. Vi må være der, jeg føler jeg blir hauset opp. Der er mange som er sånn. Men ditt kristenliv er ikke basert på hvordan du føler det. For Gud er den samme i går og i dag og til evig tid. Hos han er det ingen skiftende skygge. Og det er ikke følelsene dine må løpe etter. Og predikantene som skal tale du må løpe etter. Eller seminarene som er du må løpe etter. Vet du hva du må løpe etter? Fordype deg i dag. Her er klippen din. Det er her du må stå. Når følelsene dine er på bånd, så skal du kunne mange av løftene som er her. Og de skal være din styrke. Han og ordet skal være din styrke når følelsene dine svinger. Et godt og jordnært kristenliv er veldig viktig for alle. Fordi at vi alle kommer i prøvelser. Vi alle kommer ned i dalen. Og vi alle har dårlige følelser mange ganger. Men så er det jo bare sånn at det ikke er følelsene våre som forteller deg om du er frelst eller ikke. Hun var helt vild her. Men det er Guds ord. Et øyeblikk. Jeg må bare se hva som skjer. Hva er det her for noe? Kom an. Slutt å gine så. Ja da. Det var hun som var utenfor døren. Han hadde ikke fått kommet inn fordi at han hadde lagt inn sammen med mannen min. Da kan vi si, og det var han antagelig sur for det at han hadde kommet. Ja. Men, som jeg sa, det er viktig å ikke basere troen din på følelseslivet ditt. Vi må basere det på klippegrunn, og det er Bibelen. Mange av de som går mye etter følelser, de åpner jo ikke den en gang. De bare løper etter der det skal være noe fantastisk. Og det er godt å ha gode følelser, og det er godt å kjenne seg fri i ånden av og til. Selvfølgelig er det det. Men det er jo ikke det som innebærer et kristenliv. Det innebærer noe mye mer enn det. Det står skrevet, dette er vitnesbyrdet at Gud har gitt oss evig liv, og dette liv er i hans sønn. Den som har sønnen er livet, og den som ikke har Guds sønn har ikke livet. Dette har jeg skrevet til dere for at dere skal vite at dere har liv, dere som tror på Guds sønns navn. Er ikke det fantastisk? Så i forholdet til Gud er det best å høre hva Gud selv har sagt i Bibelen. Det vitnesbyrdet han har etterlatt oss i sitt ord. Og Bibelen sier at det er avgjørende til forholdet vårt til Jesus. At vi har tatt imot hans evige kjærlighet og sagt, jeg vil at du skal være Herre i mitt liv. Det er vesentlig av alt. Det innebærer at vi trenger ikke fortjene.
det å bli godtatt av Gud. Det går an å få fred og visshet i den ustabile verden vi lever. Vi er frelst av nåde, ikke fordi at vi fortjener det. Vi blir aldri frelst ved gjerninger, men kun fordi at Guds nåde sier det at du skal bli frelst. Men gjerningene, det er frukten av frelsen. For når du blir frelst, da blir det gjerningene. Fordi at du skal gjøre en gjerning for Gud. Gud har bedt oss gå ut i all verden. Gud har bedt oss om å forkynne evangeliet. Alt det vi gjør i det kristne sammenhengen skal være til sjelens frelse. Og det snakket vi om i går, hvor viktig det var. Uansett, hvis du har en menighet, en pastor i en menighet, en leder i en gruppe, alt det som skal gjøres i en menighet, skal målet være sjelens frelse. Oppbygging av den kristne forsamlingen og sjelens frelse. Ja. Hvordan får en sånn fred og visshet? Det beste jeg kan anbefale er å få svaren i Bibelen. Å høre god evangelisk forkynnelse. Og tenke over alle de omfattende løftene Gud har gitt. Og vær nå nøye på å få en god evangelisk forkynnelse. Og ikke en vidløftig forkynnelse. For det er ingen bunn i. Men la det være en god gammeldags preken, så virkelig du kjenner på innsiden av ditt hjerte. Så ransaker hjerter og nyrer. Det trenger vi. Forholdet til han som bygger, altså forholdet til Jesus bygger ikke på hva du får til, eller hva jeg får til. Men om vi viser til Jesus Kristus som vår frelser og Herre, han har gjort det som skulle gjøres. Han har båret synden vår opp på korset. Både den vi har gjort og den vi kommer til å gjøre. Ikke så fantastisk. Jeg synes det er bare så stort. Det er bare å ta imot en fullkommen frelse og si til seg selv hver dag. Det står skrevet svart på hvitt. Herren er nær. Vær ikke bekymret for noe. Men med evig kjærlighet har jeg elsket deg, sier Jesus. Med evig kjærlighet har jeg elsket deg. Altså, Jesus, han elsker deg. Elsker du meg, spør Jesus. Elsker du meg? Er du villig til å gå min vei? Det trenger ikke være å kjøre rundt i hele Norges land. Det trenger ikke være å reise til Afrika eller til Kina som misjonær. Å tjene Jesus kan være mange forskjellige måter. Du kan være forbeder, for eksempel. Du kan tjene i din menighet. Det synes jeg er det viktigste du gjør. Å tjene i din egen menighet. Holde deg til din egen menighet. Og ikke løpe fra ene menigheten til den andre. Fordi at noen var sånn og noen var sånn. Nei, du vil alltid finne noen i menigheten så du ikke har kjemi med. Men hold deg i din egen menighet. Bruk tid og krefter på din egen menighet. Fordi at Gud ønsker det at du skal være et lem i hans hus. Frivillig arbeid i menigheten er utrolig viktig. Og det er ikke den samme dugnadsånden i dag som det var før. Folk er blitt mer egoistisk og har mer enn nok med seg selv. Enten det eller så vil de bare oppleve alt mulig. Men står du fast i Guds hus, i ditt åndelige hjem. Og det er veldig viktig å ha eget åndelige hjem. Og det er også viktig å hegne om det åndelige hjemmet. Støtte det økonomisk. Og støtte med de tiltakene du kan. Det kan være alt fra kjøkkentjeneste til plattformtjeneste til sjelesorg. Ja, det er en forbønn, det er mye du kan være med på i din menighet. Det er i hvert fall 100% sikkert. La det å være det viktigste for deg, det å støtte menigheten. Gud trenger mennesker som er glad i sin menighet. Ja, da var det det jeg hadde å dele i dag. Og det å dele i menigheten. Nå har jeg gått i Frelsesarmeen i
jeg tror det er 19 år. Ja, 19 år. Og jeg tror jeg har hatt en tjeneste i Frelser meg nesten fra jeg begynte. Jeg har forskjellige tjenester, men jeg har hatt tjenester. Og jeg husker første tjenesten jeg fikk, da skulle jeg hjelpe på kjøkkenet, på din kveld heter det. Det var, eller ja, det heter det først åpen dør, og så din kveld. Da var det mennesker som kom bare rett inn en gang i uken, eller det var 14 i dag. Det er så mange år siden nå. Men i alle fall så hadde vi måltid mat, vi hadde en liten andag, vi hadde sang og musikk og litt sånn, og så fikk de mat. Så kom de inn fra gaten, og så var de der. Og det var jeg med og hjalp på, servert og sånn sånt her, og det var veldig givende. Litt senere så begynte jeg på Frelsesarméens kontaktsenter. Det var 3 ganger i uken. Jeg begynte som medhjelper og ble daglig leder etter en stund. Og det var 3 ganger i uken. Der kom brukere, og de fikk frokost, de fikk middag. Og så hadde vi en andakt under middagen. Og da var jeg daglig leder for dette. Det var vel veldig et år. Da ble det lagt ned, for det bygget skulle rives av Bergen kommune. Og de skulle bygge ut i hele Danmarks kloster. Så da fant vi aldri et nytt sted å ha noe sånt. Og jeg har ledet kvinnemøtene i 3,5 år, ledet til de. Det var også en opplevelse. Jeg har jobbet på kontoret som assisterende korpsleder. Det har jeg også gjort. Og ja, jeg har satt i lederteamet i mange, mange år. Sikkert i 12-13 år. I hvert fall, hvis ikke det er mer. Og ja, så har jeg ledet sangkaféen i 9 år. Det var helt fantastisk. Vi har 10-årsjubileum nå i oktober. Halleluja, halleluja. Og så sitter jeg i andre ting. Så jeg har tjent min menighet trofast. Og det, så lenge jeg har et åndelig hjem, så er det den menigheten jeg ønsker å tjene. Og bruke min tid og mine krefter på. Og støtte økonomisk. Sånn er det. Og sånn burde det være for oss alle sammen. Å ha vårt eget åndelig hjem der vi føler oss velkommen, der vi føler oss hjemme, der vi kan tjene vår Herre. Og der vi også kan få oppbyggelse fra våre ledere. Ja, og da, Lars, god morgen. Liv Helene, Herdis, god morgen til deg. Tove, Gud velsigne deg. Lise, og hei, Viola. Hvor koselig å se deg da. Ja. Og Per og Mona. Ja. Så. Håper du har det bra, skjønne Viola. Så vi må ta en telefon en dag. Ta og ring til meg en dag du passer. Det hadde vært koselig, Viola. Og da tenkte jeg at jeg skulle spise. Og jeg hadde egentlig en sang som Magna, han skal få lov å hente gitaren sin, for den har ikke jeg grep over. Og det var godt han kom, så for da kunne jeg få spilt akkurat den sangen der. Og jeg har laget meg en slags hamburger i dag. Jeg fikk så lyst på, vi hadde et hamburgerbrød, så jeg fikk så lyst på en sånn big bite med hvitost og skinke på. Mmm. Jeg skulle hatt noen grønnsaker på meg. Det var galt. Mm. Jeg tror det er at du kan bare spise halve. Nei, men mektig. Han var litt svær. Morgenen klarer ikke å spise så mye. Vanligvis spiser jeg bare en skive om morgenen. Så er jeg mett. Men til lunsj kan jeg kanskje spise 2 hvis jeg ikke er sånn ordentlig sulten. Da venter jeg på mannen min. Jeg skal finne gitaren. Jeg har så lyst til å synge den sangen. Vi har snakket om Gud er glad i oss. Og om vi er gode nok. Så tenkte jeg at vi skulle synge den sangen som Arnold Børud pleide å synge, eller det vel, var vel, jeg vet ikke hva, Børud-gjengen var det vel som sang den i sin tid. Gud er så glad i meg.
La oss synge den. Det det du gjør for David. Gud så glad i meg at han kan ikke holde øynene fra meg. Dag eller natt, aldri forlatt, han bevarer meg. Jeg bestandig trygg, for han med meg gjennom alt det som skjer meg. Der hvor jeg går, sitter og står. Fantastisk. Ja, og sånne barnesanger er jo så herlige å synge, for de er jo så trostyrkende. Og vi er jo alle Guds barn. Så, det står noe i Bibelen, hvis vi ikke blir som barn igjen, så kan ikke vi se Guds rike. Så la oss ha denne barneånden i vårt hjerte, denne entusiastiske barneånden til Gud, og vite det at han er så glad i meg. Ja, det er godt å vite. Da skal vi velsigne hverandre. Skal vi se her. Ta imot Herrens velsignelse, kjære venner. Og tenk å velsigne dine brødre og søstre som lytter på og ser på. Herren velsigne deg og bevare deg. Dele Guds ord med dere, og det er en av mine kall at jeg skal dele Guds ord på Facebook, og så lenge Gud har sagt at jeg skal gjøre det, så gjør jeg det den dagen han sier, nå er det nok,
så slutter jeg også. Så sånn er det. Jeg har holdt på i 4 år her på Facebook. Og jeg ser jo også det at i forhold til før så har jeg mye mindre seere. Og det kommer seg av det at når jeg startet på Facebook de første årene, så var det nesten ingen som sendte kristne programmer på Facebook. Jeg var vel en av de få som gjorde det. Det var noen til, men ikke mange. Og så kom koronaen, og plutselig så sendte alle på Facebook. Både kirker og menigheter og private folk. Nå florerer det alt mulig man kan se på Facebook. Og folk som stiller seg frem, både synger og spiller og forkynner Guds ord og alt dette her. Så nå er det så mye å velge mellom at man må dele liksom publikum mye mer med andre. Og sånn er det bare. Men så lenge Herren kaller, så vil jeg fortsette uansett. Og sånn som jeg føler det nå, så kjenner jeg det at du skal være her og forkynne ordet. Og det er veldig viktig. Jeg er ikke en som er glad i å farte rundt, for å si det sånn. Jeg liker å være der som familien min er. Jeg liker å være i nærheten av den menigheten min er. For jeg føler der er mitt hjerte. Der skal jeg tjene. Der skal jeg bruke min tid og krefter. Og derfor så jeg er et medlem som er lojal mot det jeg har. Og fordi at jeg trives godt i menigheten min. Jeg elsker menigheten min. Jeg elsker de som går der. Det er godt å komme der. Det er varmt og godt og herlig. Ja, det er så du får en skyld av varmt vann hver gang du kommer inn. Så det er så godt å være i min menighet. Så, og de fantastiske menneskene som er der, det er bare helt herlig. Vi har en unik menighet, synes jeg. Det er bare så skjønt. Så sånn er det. Og da vil jeg bare ønske dere en fin dag i dag. Og til dere som bor i Bergen, så er det sangkafé på søndag klokken 18 i Ladegården Korps. Det kan dere glede dere til. Tema ønskesang. Så dere kan få ønske dere sanger, selvfølgelig. Vi kan jo ikke gjerne ha ønskesang for alle hvis det kommer 30 stykker og alle vil ha en. Det har ikke vi tid til, men vi skal i hvert fall plukke ut, og folk skal få lov å være med og ønske. Det blir veldig kjekt. Og det er påmelding, siden vi skal spise litt og sitte med bord, så er det påmelding. Vi får være 30 stykker. Så hvis dere vil være med, så må dere melde dere på. Da kan dere gå inn på veggen min, der har jeg lagt plakaten, eller du kan gå inn på Frelsesarmeen Ladegården Korps. Der står plakaten, og der står det telefonnummer der du kan melde deg på hvis du har lyst til å være med på sangkafé. Yes! Da ønsker jeg deg en velsignet dag i dag. Håper din dag blir en fantastisk dag.